Jeg skal ta og oppsummere litt til slutt. Og det har jo vært to veldig spennende dager, synes jeg. Det har jo vært mange forskjellige aspekter vi har gått igjennom. Fra prioritering og økonomi til tung genomikk og utviklingen som skjer der. Det første temaet som jeg tenkte vi ville reflektere litt tilbake på var jo dette med prioriteringene og det som Steinar Kvinnsland begynte med å diskutere i går. Og det var jo dette her med at man har jo på den ene siden en veldig stor sykdomsbyrde i befolkningen av muskel-skjelettlidelser og psykiske lidelser, som også er pasientgrupper og lidelser som er nødt til å ha ressurser til å ta oss av. Samtidig som vi har en eldre bølge med økende antall eldre i befolkningen, som igjen vil gjøre at den får et økende antall tilfeller av kreft, som først og fremst er jo en alderdomssykdom, og den utfordringen som kommer med kreft som den største dødsårsaken i Norge fremover. Så vi har jo på den ene siden så må vi kjempe for bevilgninger og støtte til kreftforskning og kreftbehandling, men samtidig så må vi også se i øynene hva befolkningen for øvrig lider av. Så er det jo også selvfølgelig denne utfordringen med budsjetter da, innenfor kreftomsorgen, sykehusbudsjetter som skal ligge på null, eller som skal i hvert fall ikke følge annet enn prisutviklingen. Og da, når vi da skal ha et økende antall pasienter som vi skal ha gjennom systemet og som vi skal behandle, så vil jo det igjen fremtvinge at en da i tilfelle må ta fra noe annet da, for å ta over, for å kunne ta innover seg og behandle alle de nye krefttilfellene. Så det skal man nok måtte både gå på banen med å kjempe for vår egen sak, men også være, som vi snakket om nå til slutt, se i øynene dette med å kunne være i stand til å nedprioritere og si at her er det kreftbehandling som faktisk ikke er så viktig. Eller når det kommer nye medisiner, dette er faktisk en veldig viktig medisin, eller dette er kanskje ikke en viktig medisin. Vi kan ikke hyler og skriker at dette er viktig for pasientene våre hver gang det kommer en ny medisin, for noen medisiner er åpenbart viktigere enn andre. Og der er det selvfølgelig dette med de prediktive markørene som er jo kritisk, eller et springende punkt, og det å identifisere dem er jo det er lett å be om, det er ikke så lett å finne dem. Og det er jo et stort problem innenfor dette med immunterapien, at den i dag ikke har noen som helst gode prediktive markører. Og jeg må si meg personlig litt, jeg tror ikke legemiddelfirmaene er egentlig ikke interessert i å identifisere prediktive markører. Jeg tror de absolutt ønsker at medisinene de selger og forhandler skal virke hos de som får dem, fordi at det vil også være god reklame for dem. Men at vi vil ha et betydelig ansvar for å prøve å bringe ny viten til torgs, det har vi nok altså. Og det må vi bare prøve å ruste oss sånn at vi kan være i stand til å kunne bidra på det området. Så ble det da, snakket vi jo da i går også en del om dette med teknologi og de store analyseplattformene som Ola Myklebust gikk igjennom, og som bringer enorme kunnskapsmengder fram, og som gjør at vi har jo kunnskaper på et mye høyere nivå enn før. Problemet er jo kanskje det at på tross av all denne nye viten som vi har, så har vi kanskje ikke kommet så mye lenger i dette å kurere pasientene våre. Vi vet mye mer, men det er ikke så enkelt som at en mutasjon eller en endring i genekspresjon nødvendigvis gjør at du responderer på en målrettet behandling. Og der er det jo den kompleksiteten som ligger både i at en svulst er heterogen, sånn at du skyter ikke, som Kjetil Sørheide sier, du skyter ikke på ett vilsvin, men du skal skyte på mange forskjellige vilsvin. Og så i tillegg så er det løpende vilsvin, sånn at du skyter, for dette forandrer seg også over tid. Sånn at det liksom, vi kan ikke tenke på denne genomiske kompleksiteten av mutasjoner i svulstene som noe som er statisk. Det endrer seg over tid. Og det var det jo som var sagt her fra Dinsmann fra Valdebron, dette med at vi kan jo heller ikke bruke arkivmateriale fra gamle svulster som ligger i en tumorbank og tro at det representerer den svulsten som vi har her i dag. Fordi at i en metastatisk situasjon flere år etterpå så er det ikke den samme kreftsykdommen vi sitter og behandler. Så det å få tatt
vevsprøver fra en mest mulig aktuell situasjon er helt avgjørende for å kunne si noe om de genanalysene også kan brukes for å predikere behandlingseffekter. Og i tillegg så må vi også ta prøver underveis. Og så er det jo det med den genanalysen som vi gjør i dag, som er jo, går jo på DNA og forandringer i DNA. Men så har vi jo da den svarte boksen som Rolf Bjerkvik snakket om, all den delen av genomet som vi foreløpig ikke ser på, det som går på ikke-kodende RNA, det som går på introns, altså veldig mye av analysen gjøres jo i dag på exomer og ikke en entat, så det blir ikke en fullgenomsekvensering. Og da mister vi jo nødvendigvis også noe informasjon. Kanskje ikke den informasjonen så viktig, men det kan han godt være. Det vet vi ikke enda i dag. Og så har vi i tillegg den epigenetiske reguleringen, der vi også er bare i begynnelsen av å se egentlig betydningen av det, med tanke på hvordan genene våre er uttrykt og ikke. Så var vi jo innom dette med prekliniske modeller. Jeg holdt på å si nøttene til Rolf Bjerkvik, men, og det kan jo forstås eller misforstås, men det var jo, det er jo i hvert fall et ord som innbyr til mange ordspill. Men det er jo utrolig spennende dette med hvordan en kan ta opp av skuffen gamle medikamenter eller substanser som en kanskje har avskrevet for lenge siden, men der en med ny genomisk kunnskap kanskje kan se at en har testet medikamentene på feil indikasjon, feil sykdom for lenge siden, men der en da faktisk har her nede i skuffen sin preparater som kan få en ny renessanse i fremtiden. Så det er også noe som er viktig. Var vi jo også gjennom dette her med, eller så litt på dette med design av kliniske studier nå i morges med Dr. Dinsmann, og det var jo utrolig inspirerende, synes jeg, dette med hvordan en har gått fra å kjøre, se på en mutasjon, teste et medikament, og som i veldig, de aller fleste tilfellene har ikke fungert. Vi har noen suksesshistorier, men det er det for de fleste svulstene og fleste kreftsykdommene er veldig komplekst, med mange mutasjoner parallelt, og der en blir nødt til å kjøre cocktails hvis en skal drive med målrettet kreftbehandling, med den problematikken som oppstår, både med bivirkninger og kostnader. Og da videre til de mer immunterapistudiene som en da har stort håp om i dag, at skal løse mye. Så har vi jo da, var vi jo da litt på dagen i dag inn på dette med politikernes lovnad om et nytt sangerinstitutt i Norge, og det ser vi jo positivt i møte. Og det blir jo bra. Og så avslutter jo da Per Øystein med å snakke litt om revolusjoner når det gjelder medikamentell behandling versus de som gjerne ikke har vært så store fremskritt. Altså det er åpenbart medikamenter og medisinske behandlingsmetoder som er svært viktige, som kom til blant annet dette med immunterapien. Men det er nok ikke the cure for cancer på alle kreftformer og ved alle subtyper av kreft. Det må vi kan liksom ikke satse alle kortene våre, alle pengene våre nå bare på en type terapi, for det er klart immunterapi har definitivt veldig mye forsøk på enkelte kreftformer, men sånn som innenfor brystkreft som jeg jobber med, så snakker man om responsrater på mellom 3-8%, som er jo overhovedet ikke den suksesshistorien som man hadde håpet det skulle bli. Så med det så tror jeg at jeg skal trekke meg tilbake, og jeg vet ikke om dere som har organisert skal si noen avsluttende ord, eller er det i hvert fall for å takke for at jeg fikk muligheten til å lede møtet, og som konferansier var det i hvert fall veldig gøy. Tusen takk.